Fokus Bank viser i sin halvårlige undersøkelse at hele 24% av de spurte sier at de vil bruke mindre på julehandel i år enn i fjor. Undersøkelsen den står i sterk kontrast til spådommene fra Handels- og servicenæringens hovedorganisasjon. For tidligere denne uka så meldte HSH en vekst i julehandelen på om lag 5% i forhold til i fjor. Og HSH anslo at det vil bli handlet for om lag 48,5 milliarder kroner nå i desember. Og da har vi Rolf Jarle Brøske, forbrukerøkonom i Fokus, på plass, og du har jo mye med disse halvårlige undersøkelsene å gjøre, men først og alt, hvorfor gjør dere slike undersøkelser? Det har vi gjort nå over flere år. Som du var inne på, så gjør vi det to ganger i året, og da får vi følge veldig godt de ulike trendene blant norske forbrukere. Det gir oss en veldig nyttig innsikt i hvordan folk tenker, og hvordan folk planlegger økonomien sin. Og denne undersøkelsen som jo også gir noen signaler om hva julehandelen kan ende opp med hos dere, så er det altså bare en av fire, var det ikke så, som mener at de skal bruke mindre penger i år enn i fjor, selv om økonomien jo totalt sett er blitt mye bedre. Ja, vi var faktisk veldig overrasket når vi fikk inn disse tallene i går. Vi har nettopp tatt opp denne undersøkelsen nå i november. Og når jeg fikk den undersøkelsen, altså resultatet av den, så viser at det faktisk er en av fire, som du sier, som planlegger å bruke mindre i år enn de har gjort tidligere, så er det veldig overraskende. For nå har nordmenn det bedre enn hva vi har hatt på veldig mange år. Vi har nytt veldig godt av en lav rente, og vi har hatt gode inntektsoppgjør de siste årene, så vi har mer igjen i lommeboka enn hva vi har hatt på lenge. Er det noen som forklarer hvorfor de vil være mer måteholdende? Jeg tror det kan være mange årsaker til det. Nå tror jeg at mange har vist det etter finanskrisen, at de gjerne ønsker å stramme inn på forbruket sitt. Så i hvert fall er det sånn at mange sier at de er litt mer tilbakeholden med å ta opp mer lån, de er mer tilbakeholden med større investeringer, de er tilbakeholden også med økt forbruk. Så er det noe med at en ting er hva man sier på forhånd, en annen ting er hva man gjør i praksis. Ja, topp. Men HSH spår da en oppgang på 5% i forhold til i fjor. Jeg vet ikke om du har noen grunn til å tvile på HSH, eller du tror mer på det dere finner ut? Jeg håper i alle fall at de som har en trang økonomi, at de gjør som de har svart i undersøkelsen vår, at de holder igjen litt, ikke minst fordi at vi vet at januar og februar er to veldig tunge utgiftsmåneder, så at de nå kan bruke desemberen med halv skatt til å legge til sides penger, bruke litt mindre på juleribba, litt mindre på julegavehandling, så er det enklere også å møte den perioden som vil komme nå på nyåret. Men dere i banknæringen har jo også blitt mer forsiktige med å gi ut lån. Hvis vi tenker tilbake på 2007, så ble jo nesten pengene kastet etter folk. Jo, generelt så er det jo sånn at gjeldsveksten har vært lavere enn perioden nå, og det tror jeg er fornuftig. Mange har en høy belåning i forhold til inntekten sin og i forhold til hvilke verdier de sitter på. Da tror jeg det er fornuftig at man bruker nå perioden på å betale ned på gjelda i stedet for å ta opp mer. Men så er det også sånn at det er mange av oss som sitter veldig godt i det. Vi har store reserver i blant annet verdier i huset, eiendommen vi sitter på. Så det er ikke alle som har grunn til å bekymre seg, for all del. Men for når vi sitter her i studio og snakker om blant annet veldig mye om Europa, og vi har en finanskrise kolossale i USA bak oss, de sliter fremdeles med den, så er det jo totalt rosenrødt her oppe i nord, er du ikke enig i det? Vi har det utrolig fint i Norge, og jeg synes vi skal bruke den anledningen her til å ikke til å sette oss i dypere gjeld, men faktisk til å sørge for at vi faktisk har en sunn og god økonomi. Brøske, hvis du på slutten her brekker ned litt den undersøkelsen dere har gjort, så går den også på alderssegmenter. Blant annet så fortalte du meg at i gruppen under 30 år, så er det spriker i begge retninger faktisk. Ja, det er helt, helt riktig. De under 30 år så har du en signifikant signifikant funn på de som sier at de skal bruke mer, og så har du også en signifikans på dem som sier at de vil bruke betydelig mindre. Det betyr nok at forskjellene blant de under 30 år, de er betydelige. Det samme ser vi for de som tjener mindre enn 200 000 kroner.
Det kan vel kanskje ha litt med å gjøre at de er i begynnelsen av arbeidslivskarrieren og så videre, at der er det de som har jobb og de som er på vei inn i jobb. Det har du nok rett i. I tillegg så vet vi at de to grupperne som vi nå nevnte, de under 30 år og de som tjener lite, det er de som er mest i fare når det gjelder å ta opp forbrukslån og kreditkortgjeld. Og det er nok absolutt en grunn til å gi en liten advarende pekefinger til de. Ja, Rolf Jarle Brøske, forbrukerøkonom i Fokus Bank. Takk for at du kommer i studio. Vi får selvfølgelig tallene hvor vi får vite hva som egentlig skjedde under årets julehandel når den er over. Da skal vi høre at det er økende risikovilje blant